Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. I går, den 16. Var det ikke 16 i går da? Bare sjekke av det. Mars. Så det betyr at i går så var det 16. mars. Ja. Så altså, i går, 16. mars, da var jeg i Oslo. Det er en stund siden jeg var i Oslo forrige gang. Altså før i går, ja. Jeg var i Oslo i går da, så var jeg jo, dro jeg ikke alene. Sånn at jeg ikke dro, sånn som jeg har gjort over lang tid da. Fordi jeg har jo pleid å, jeg har jo dratt med han tidligere fritidskontakten. Men for nå har jeg en erstatningskontakt. Fritidskontakt kan man si, det er en step-in fritidskontakt da, eller en som jeg også har som fritidskontakt da. Når han ikke kan, han som jeg også har som fritidskontakt da. For han som jeg også har som fritidskontakt, han har jeg vært med til Oslo. Men jeg har pleid også å dra til Oslo alene. Altså, jeg er ikke alene, da, sånn, men, jeg har ikke avtalt med noen, da. Så jeg har bare dratt sånn. Jeg har dratt, ja, alene, da, ja. Men i går så dro jeg sammen med han, som jeg også, da, også har som fritidskontakt. Vi var først innom Reptilparken. Og der tok jeg en del bilder, og så filmet jeg litt. Men denne videoen er jeg litt usikker om jeg skal legge ut, for jeg er ikke helt fornøyd med den. Tror jeg da. men jeg er i hvert fall helt sikker på at jeg skal legge ut de bildene på som jeg har tatt da. De skal jeg legge ut på Facebook, ja. Og så ble jeg tatt bilder av meg, når jeg hadde en slange over meg. Men det, jeg skal få lagt ut det bildet også på Facebook, men jeg vet ikke om jeg får lagt ut det sammen med de bildene som jeg har tatt selv. Det kan altså bli utenom de, så det er en sannsynlighet for det, altså. Det er det, altså. Det er litt dumt, men ja. Det må kanskje bli sånn. Jeg håper ikke det, men det er mulighet for det. Men ja, det blir som det blir. Ja. Det som skjer, det skjer. Men altså, ja. Når vi var, jeg og han fyren da. Ikke bare jeg og også han da. Når vi var på Reptilparken, så var det en kar der som... Altså, jeg må ha gjort noe gærent, altså. For han kikket veldig dumt på meg, altså. Det var sånn, eller sånn, du har gjort, eller det var sånn, han kikket på meg, det var gjentatt i ganger. For det var først én gang, og så var det én gang til, ja. Så det var, du, akkurat sånn, så på meg med, det var sånn dumme blikk, ja. At det var sånn, du har gjort noe gærent, blikka, ja.
Ja, sånne dumme blikk da, kan, ja. Kan jeg jo kalle det, ja. Eller du har gjort noe gærent blikk, ja. Du har gjort noe gærent blikk, ja. Kan jeg også kalle det. Eller dumme blikk, ja. Eller så kan det gå for det samme, da. Ja. Det er vel opp til meg selv, ja. Det kan, ja. Enten eller, ja. Kan jeg kan kalle det for det, jeg kan kalle det for det, eller så kan jeg kalle det for det, ja. Eller så kan det gå for det, samme. Men jeg synes at han kunne ha, hvis han synes at det, at jeg var litt sånn, oppførte meg litt tullete, eller at, at jeg faktisk, ja, at jeg gjorde noe gærent, at jeg faktisk, ja, var, jeg gjorde noe galt da, eller ja, jeg gjorde et eller annet som han syns var feil da, så kunne han sagt det. Uansett da, så kunne han sagt det, i stedet for å se på meg med de blikka. Ja, og så, og så skjedde det noe lignende, når jeg og også han som var med da, når vi skulle hjem. Det var rett før toget kom, så var det en dame som så på meg, og så nikket etter da, og så så dumt meg. Uff, at det går an. Det er, ja, det er den takka for at man skal være høflig. Det er, er det sånn Oslo i et nøtteskall, eller? Neida, det er ikke med en gang å si noe gærent om Oslo, altså, men det er sånn du får sånn følelse at fordi du er i en storby, så også er det mange mennesker, så skal det være sånn da. Det er, så er det sånn, da er det et nøtte, da er det det, da er det den, da er det, ja, den byen i et nøtteskall. Får sånn følelse av det, men eller ja, eller jeg tenkte vel ikke akkurat, jeg tenkte ikke det der og da. Det var da, da tenkte jeg jo det at at det er takka for å være høflig, ja. Det der med Oslo et nøtteskall, det kom jeg på nå i stad, eller nå nettopp, eller nå i sted, nå nettopp, eller nå i sted, ja. Eller nå nylig. Men i hvert fall, etter at jeg også han fyren da, som var med meg da, når jeg hadde vært i reptilparken, så spiste vi lunsj. Etter det så var vi innom platekompaniet, der ble det handling på meg. Og så tok vi tog hjem, ja. Ja. Det var jo rett, ja, det var rett før det toget kom, når vi skulle hjem. Ja, ja, vi gikk av i Lier da, og så kjørte han meg hjem derfra, ja. Ja. Jeg tror det var rett før det toget kom, når vi skulle ta toget fra hjem fra Oslo, eller fra Oslo da, så var det rett før det toget kom. Når vi skulle fra Oslo, at det var det med hudama. Men i hvert fall, ja, vi var inne i platekompaniet også. Der ble det handling på meg. Han kjøpte ikke noe, han som var med meg. Men det er noe så, ja. Det valgte han selv. Ja. Det ble handling på meg. Ja, ja, altså, vi kjøpte jo
Vi var innom der vi spiste lunsj, da. Ja, og så ble det drikker også, ja. Men det får jeg jo ikke vist, da. Vi var innom... Vi tok lunsjen på McDonald's, ja. Men det vi kjøpte der, det får jeg ikke vist, nei. For det tok vi jo der, ja. Eller det kjøpte vi jo der. Jeg får ikke vist det som jeg kjøpte. Og jeg får ikke vist det som han kjøpte. Det var... Jeg la ut så å si for alt. Det var kanskje... Ja, det var en drikke som han kjøpte selv. Ja. Ja, for han skulle... Ja, han vil gjerne ha mer drikke. Ja, ja. Han vil gjerne ha mer drikke. Og... Han kjøpte selv. Og da, når han ville ha mer, så kjøpte han selv, ja. Men, men før det så la jeg ut, ja. Ja, jeg kjøpte også mer drikke til meg selv. Da betalte jeg også, ja. Jeg håper at jeg forklarer på en sånn måte at det er forståelig det jeg sier. Ja. Ja. Ja, for jeg... For vi valgte at de skulle komme til bordet med mat og drikke. Ja. Og det der, ja, og så la jeg ut, ja. Men så ville han ha mer drikke. Da kjøpte han selv, altså han betalte. Han betalte selv, ja. Og så ville jeg ha drikke, mer drikke. Da betalte jeg selv, ja. Da brukte jeg kortet mitt igjen, ja. Ja, også, ja. Og så platekompaniet. Ja, der betalte jeg også selv. Også, ja, fordi jeg har jo... Det var bare en gang han betalte... Med sitt kort på McDonald's. Ja. Ellers så brukte jeg... Ellers så ble mitt kort brukt. Ja. Ja, i alle fall så når det gjelder betaling. Når det gjelder det, så, ja. Ja. Da kan jeg starte med filmene. Jeg kjøpte den filmen her. Saving Private Ryan. The Green Mile. Goodfellas.
Ja. Det er filmene jeg kjøpte. Ja. CD-ene jeg kjøpte, det er et Bruce Springsteen-album. Nebraska. Et The Cure-album som heter The Head on the Door. Et Taylor Swift-album som heter 1989. Et Talking Heads album som heter Fear of Music. Ja. Dette albumet her, Talking Heads, det er den musikken deres av det bandet, det har jeg hørt litt av. Men det er jo, altså jeg, ja, altså, ja, så fikk jeg bestilt en Michael Jackson-figur til meg. Fra Thriller. Ja. Når det gjelder musikken til dette bandet, Talking Heads, så er dette er Talking Heads. Jeg har bare hørt litt musikk av dem. Så, altså, det, altså det, men av det jeg har hørt, så syns jeg det er bra da. Men allikevel så er det også ta en sjanse. Ja. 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 Men det er ikke usannsynlig at jeg oppdager et nytt band. Eller de er ikke nye, da, men at jeg sånn oppdager et nytt band. Nei. Når det gjelder Taylor Swift, så er det det at jeg syns jo den derre sangen hennes, den derre Shake It Off er bra. Så da vil jeg gjerne ha det albumet som den sangen er på. Så da, ja. Men jeg skal jo ikke hoppe over de andre sangene. Jeg skal jo høre på de også. Ja. Jeg skal jo høre på de også. Ja. Når det gjelder The Cure,
Dette albumet her, den en av de sangene som på dette albumet, ja, The Cure jo et band som jeg har vært fan av en stund. Jeg kan jo godt si at Trailer Shift jo, ikke noe, altså, det ikke akkurat, jeg føler ikke akkurat om hun det samme som The Cure. Men ja, den der sangen Shake It Off, ja, den synes jeg bra. Så jeg kommer til å høre på hele albumet, ja. Når det gjelder den, det en sang her, på, altså The Cure, The Cure et band som jeg har The Cure et band som jeg har vært fan av en god stund. Ja, jeg vil si en i hvert fall en sånn ganske god, ja, i hvert fall i hvert fall om ikke, altså ikke om ikke blodfan da, så i hvert fall sånn om ikke blodfan, så i hvert fall sånn god fan, ja. Det en sang på dette albumet som heter Six Different Ways, som er med i en skrekkfilm som heter It Chapter 2. En ganske bra sang. Så da vil jeg gjerne ha det albumet som den sangen på. Som jeg har fått tak i. Når det gjelder Bruce Springsteen, når det gjelder dette albumet her, altså han jo en artist som jeg har, som jeg, ja, det vel litt, når det gjelder fan da, når det gjelder det også, eller også være fan, kanskje litt større nivå enn The Cure, jeg ikke helt sikker, kanskje litt, ja, litt større nivå. Ja, jeg ikke helt sikker. Kanskje på samme nivå, eller litt, ja, litt større nivå, kanskje. Ja. Men det ikke noe bestemt, det er ikke en bestemt sang på dette albumet som gjør at jeg vil ha dette albumet her. Det er det at det et Bruce Springsteen-album, og så har jeg ikke dette albumet her. Når det gjelder disse filmene, den filmen her, Goodfellas. Den fikk jeg tak i på et loppemarked i Sverige. Ja. Men så er det ikke så var det ikke, eller er det ikke
Jeg fikk tak i den på DVD, og så er ikke DVD-en. Den var ikke, og så er ikke. Men det coveret har jeg kasta. Etter det jeg kan huske. Jeg mener å huske at jeg har kasta coveret. Jeg mener også huske at jeg har kasta coveret. Men så ja. Så da er det mer riktig å si var. Den DVD-en. For ja. Jeg tror at jeg fikk den. Tror at jeg fikk den på DVD. Nei. Jeg husker ikke. Fikk jeg den på DVD, eller måtte jeg betale? Det var ikke mye i så fall. Men uansett, da, så var ikke den så var ikke den så var ikke den inni coveret på det på inni coveret. Den DVD-filmen, den var ikke inni coveret. Så det er veldig ålreit at jeg fikk tak i denne her på platekompaniet. Ja. The Green Mile, den har jeg lånt av mora til en som har gått bort. Men jeg er ikke sikker på om jeg lånte den før han gikk bort, eller etterpå. Men altså, uansett, da, så vil jeg helst ta min egen. Ja. Jeg vil ha min egen, altså. Det vil jeg, altså. Jeg vil eie. Altså, jeg vil ha kjøpt filmen. Ja. Saving Private Ryan. Jeg tror at jeg har den fra før av. Jeg er litt usikker. Altså, jeg hadde en kjempehyggelig Oslo-tur i går. Ja. På tross av de blikka. Ja. Ja da, ja da. Takk til deg. Og dere.
som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det!